ble jeg nesten hoppet det der. Jeg trodde jeg skulle nesten ta salt over på det der. Hjertet mitt har aldri dunket så hardt noen gang. Vi skriver juni 2009, og NMK Nord-Gudbrandsdal åpner med brask og bram sitt splitter nye motorsportsanlegg Bjorli Motorsenter. Et flott anlegg også for bilcross. Ege Hustad leder B-finalen for juniorene, men blir tippet rundt. Har nok et triks eller to å lære fortsatt av sin far Ola Hustad, som er selvaste bilcrosskongen på disse kanter av landet. Det er jo bare en times tid ned av Snæfjellet til Molde, så det er jo så å si hjemmebane for Moldenstranden. Og far Hustad, han trives her. Ja, går på fire hjul der, hos Grens. Ja, går han og drifter med... Ja, du så det, du så det. Ja. Jeg er sikker på at det ikke er drifting du skulle... Kanskje det. ...starta med. Kanskje det. Ja, han skal ha klart det også, tror du. Ja, boblekjøreren er suveren gjennom alle innledende omganger. Når finaleoppsettet settes opp, så er han rett i A-finalen. Good for fight. Good for fight. Hva er det, banken og svenska nå, så? Da er det målet. Ja. Ja, det er målet. Det er målet. Vinne? Nei. Nei, bare... Blå svenska. Nord-Gudbrandsdalen har jo flere profilerte bilcrosskjørere i egne rekker. En av dem Kjell Bævrevold, som brukte hele lørdagsnatta på å bytte girkasse i bobla si, men er klar for søndagens kjøring. Bra anlegg dere har invitert bilcross på. Ja, fin bane, synes jeg. Stolt hjemmekjører nå. Ja, det er jeg. Så er det bare å kvittere med en siste hitseier da, med en ny girkasse og greier, og så få kjørt opp noen finaler. Skal prøve det. Beste gang. Ja, og akkurat det gjør Kjell Bævrevold, får oppleve å kjøre A-finale på hjemmebane i tidenes første A-finale på Bjorli Motorsenter med Ola Hustad i innersporet og ut i ledelse og tar en suveren seier her, siden han legger opp til publikumsvennlig kjøring også i A-finalen. Ja, og Bævrevold er nærmeste utfordrer et stykke etter inn på annen plass hjemmekjøreren. Det var første gangen da vi holdt på å snakke om det depot, kom og drifte der, venstre sving, og kom og gir ned på andre og drifte gjennom den. Tenkte du skal faen med prøve, og gjorde det, og vi holdt på å gikk av det, men heldigvis så var det oppe til linje skuttet. Litt stort da, og så var det noen dekker ned i nedre der. Ja, det var kutt inn svingen, det var på bandlinje. Men du er i finalen likevel hvis du får i gang dette vraket.
bra til. Helt klart. Fælt få som reiser på bilcross uten å ha med seg et betydelig delelager i bakhånd. Vi er på Råbakken motorstadion, det er pinsehelgen 2009, og NMK Namdal feirer seg selv og deres 70 års eksistens med bilcross i strålende solskinn. Skal du sørge for hjemmeseier? Ja, jeg vet ikke. Men det er moro med såpass hard konkurranse på hjemmebane. Ja. Ingen med full pott i juniorklassen, det blir tøffe tak. Ja, det blir det. Bare kjør på. Morten Rønning, en av de store hjemmefavorittene i juniorklassen. A-finalen er slept av plata, og her står også om noen premiekroner. I hvert fall et par månadslønninger som lærling. Og Morten Rønning, han holder unna for Ronny Klepp, NRK Steinkjær-kjøreren, attackerer i det. Det bare er en halv runde igjen til mål, og det lille kakket var nok til å sette sammen til Rønning ut av spill. Da er Klepp i hans Toyota Celica, som tar over ledelsen bare noen meter før mål, og går inn til seier her i jubileumsløpet i regi av NRK Namdal. Morten Rønning tydelig nedbrutt her. Så urettferdig kan bilcross være. Ja, det var med en ny motor. Det var en halv runde ifra det. Ja, hvis det var så mye. Og kjør da, for faen! Alle driver og føler hverandre litt på horna nå, fram mot de tre landsfinalene, både for damer, for juniorer og ikke minst for åpen klasse. Nordlendingen Aril Barlien, han setter fjorårs landsfinalvinner Jørn Grinden på plass. Jeg synes det var lett. Ja, du synes det var enkelt? Ja. Han var jo så treg i starten. Du har fordel med denne bobla, da. Ja. Han var jo også stugg med, men han kjørte jo på med på slutten. Vi store av, vi skal ta skikkelig oppgjøret. Ja, jeg vet ikke, jeg har ikke vunnet landsfinale, han Gjerstad der også. Jo da. Hæ? Ja. Han kjørte i første gang. Ja, nordlendingen legger seg i tet av A-finalen etter å ha satt både østlendinger, trønderer og svensker på plass gjennom fire innledende omganger. Kjetil Hårberg som kjemper en innbytt kamp der med svenske Toto Eriksson. Kjetil Hårberg husker vi fra lonkeløpet med Folkong Golf. Nå kjører han en Opel Vectra. Så kommer jokeren i feltet. Bakfra kommer Tom Atle Sigfristad, vært innom alternativsporet. Passerer Terje Solberg der og passerer også alle andre i det. De må innom alternativsporet en etter en. Og har også ristet av seg Aril Barlien. Nordlendingen må se seg slått i siste spinn for denne helgen. Og det er hardt press fra svensken Toto Eriksson på andreplass med Saab. Og så kommer Kjetil Hårberg, verdølingen, på tredjeplass med Opel Vectra. Og trekløver er veldig tett over målstreken, men det blir seier til Storaurdal og Tom Atle Sigfristad. Å fy faen, så bra! Storløpet til det andre, Elverumsfestivalen 2009, har jo gjennom mange år
vært et av bilcross-sesongens store høydepunkt for mange. Her vinner bare de tøffeste kjørerne fram med de tøffeste bilene. Ja, dette er veldig lettvint å kjøre på regn. Så jeg sa Sperre og en digge voldmotor bak her, så er det ikke så jævla lettvint. Enten har det vinn eller forsvinn. Skal vi se på om pappa kjører grønbro? Ja, gjør det. Du skal heie på alle sammen, du. Han må heie, altså. Hvordan heier du? Sier du heia pappa, eller? Ja, heia pappa, heia onkeljørn. To Grinn-brødre klare for A-finalen under Elverumsfestivalen 2009. Ståle i Folkevogn 1600TL og Jørn som vanlig i Saab. Vant jo, som tidligere sagt, landsfinalen i 2008. Jørn Risby Grinden og Kjetil Finstad som leder dette A-finalefeltet nå. Også NRK Elverumskjører, han kom på andreplass i den landsfinalen, så han kan få sin revansj her. Det er bare Ståle Risby Grinden som henger på nå i tempo til Kjetil Finstad. Og så har Hans-Petter Røsserud fra NRK Drammen problemer med høyre framhjul og får besøk av både Jørn Grinden, og så tipper Ståle Grinden på taket. Så mister også Petteren framhjulet til slutt. Da kommer Jørn R. Grinden opp på en annen plass. Det blir Finstad foran Jørn R. Grinden. Omvendt rekkefølge av det det ble i landsfinalen 2008. Ja, altså for min del på denne her så er det nesten en liten landsfinale for min del å vinne her i hvert fall. Ja, det er et stort løp dette her. Ja, det begynner å bli stort, og det var mye, mye bra bil her, så det å komme her blant dem, eller vinne her på Starmon, det var en utrolig deilig følelse. Var du klar over situasjonen bak deg, eller? Nei, ja, altså det var en flaggvakt oppi her som gjorde liksom litt sånn avstand der oppi, ja. Men jeg kjørte så fort jeg klarte hele tiden, for jeg vet aldri om dette her. Jeg synes jeg husker forrige gang, så var det litt rugglet tak. Ja, taket bortover der. Ja, så var det deilig det. Ja. Fint revansj det. Nei, det var en ordentlig lagseier. Jeg har skrudd 14 dager på bilen, så det var, dette var kanon. Vi har sett deg før. Ja. Ganger. Ja, ikke sant? Det er godt å ha noe ro og nervene på. Ja, det blir litt stresset helt når han kommer ut på banen. Sterk konkurranse med mange andre bilcrossbaner landet rundt. Det er vel kanskje Starmoen bilcrossbane den banen som gir bilcrosspublikum mest underholdning for inngangsbilletten. Skjer noe hele tiden her på Starmoen, og det gjør det også når damene slippes av startplata, for deres A-finale kommer ikke lenger enn 25 meter etter startstreken før det står en bil igjen. Og så gjør en annen jente det skikkelig. Det er Tone Merete Andersen fra KNA Rudskogen med sin Folkevogn Golf. Det var vel ikke akkurat den oppladningen til landsfinalen for damer bare et par uker senere hun ønsket seg. Meget bedre gikk det for Marita Kjelstad fra KNA Soler Motorsport i Saab, og enda en Saab-kjører på andreplass, Elisabeth Haug fra NMK Gardermoen, og sannelig min hatt også en Saab på tredjeplass med Line Myrvold fra NMK Hamar. Og da blir det litt kos og klems i Park Farmé etter en hard bilcrossfight gjennom fem omganger og finale.
Men den heteste finalen på Starmoen denne helgen, det uten tvil i juniorklassen. Her går en revansjesuken Steffen Skustad med 6.5 på siden av sin sab i ledelse. Han tappte jo i sesongåpningen for Håkon Kolåsæter. Han ikke å finne i denne A-finalen nå. Og da Skustad suveren, og så får Jan Arve Bekkelund seg en liten nuss på bakskjermen og taper mye på det. Mest taper jo gutten som dytta, men sånn det ofte i bilcross. Dirty tricks ikke alltid like lønnsomme. Uansett, Steffen Skustad foran Glenn Haug, denne gangen i en Opel Kadett og ikke en rundbulka Fortvogn Golf. Og så kommer Jan Arve Bekkelund i en forrykende fart bak her med et løst eksosanlegg, og det skal by på dramatikk her på Starmoen. For her kommer Bekkelund med full fyr i sin Honda. Han går og henger seg. Det en ny bygg, sånn her, to løp. Det taket på Hamar og taket nå. Det er noen interessante design på bilene i løpet av sesongen også. Her en Honda Pickup. Designet litt sånn på sparket av Bjørn Egil Sørli fra NRK Gardermoen på Starmoen da. Og sånn her gjorde han det. Fikk jo god hjelp fra noen velvillige konkurrenter. Det er nok første og kanskje siste gang vi ser en taksenka Honda Pickup av denne typen.
Zebra Grand Prix-arenaen er overlatt til de som virkelig kan kjøre bilcross. Det er kvalløp på Kongsberg, både for juniorer og seniorer. Og damene driver også og posisjonerer seg foran landsfinalen for damer. Og det er Siv Anita Petersen som vinner. Hun vant jo også landsfinalen for damer tilbake i 2007 og er igjen på toppen av resultatlista. Men det var moro. Det er jo først i slutten av august at det teller på Hakkavik motorbane. Liss Wessel som vant med Moa, husker vi. Hun står igjen her med et vrak. Så er det også Inger Berger her som har flere gode plasseringer fra landsfinalen for damer tidligere som står igjen. Så mye kan forandre seg. Det kan det også i åpen klasse. Her er Kjetil Bergan med sin lille såpekopp av en Fiat 850. Liten italiener fra 60-tallet. Leder og rister seg løs og kommer først over målstreken. Og det var i sesongåpninga i mai, så gjelder det i kvalløpet i juni. Og såpekoppen blir for lett i konkurranse med litt mer moderne og et tonn tyngre biler. Jeg tror faen jeg bare tippet jeg, Stian. Hva gjorde du det? Helvete. Det er kort vei fra suksess til fiasko. Ja, det. Hjemme her skifter litt av, så det har vi liksom sett før. Han bare vippet over. Hjelper ikke å kite av gamle Bragder nå? Nei, jeg gjør ikke det. Når vi står igjen med det greiene her. Ja, Bergan er helt klart ute av kampen om seieren i denne omgang. Men da er en annen NMK Tønsberg-kjører som tar over stafettpinnen. Det er Tor Christian Ormestad med sin Skoda 130 Rapid. En sjelden bilcrossbil det nå med denne kupéen med hektmotor. Og går ut i ledelse, er startrask denne Skodaen, men får seg en skikkelig trøkk i hekken. Og der er denne Skodaen sårbar og går også i halmballen, der ser vi. Og veldig dramatikk i starten her. Det er Martin Grødum, Kristiansand automobilklubbkjøreren, som treffer hardt i hekken på Skodaen der. Men Tor Christian Ormestad får rista seg løs og vinner dette hitet. Det rygger alternativet. Fy faen, enda så gikk det. Se bak her da. Volvoen traff rimelig hardt. Og så ser du der litt... Reimer og sånn, ja. Ja, det er verre med, men det gikk bra. Skal du til å banke litt, da? Ja, og for etter, fy faen, det var deilig, altså. Åh. Flere favoritter radert ut av kampen om A-finaleplass her etter denne incidenten. Grødum i Volvo, som er en av Sørlandets råeste Volvo-kjørere, treffer Ormestad i det han prøver å gå ned i alternativspor der, og så er det en kjedereaksjon som involverer alle bilene i dette heatet her. Så det er bare TK Ormestad som kommer seg til A-finalen av disse. Vi skal møte der blant annet Morten Gjerstad, vant landsfinalen tilbake i 2007. Står i beste startspor, innersporet der, og tar også starten med forutsjekket Saab. Det sier litt om hvor mye krefter det er i denne Saaben. Da er taktikken når det gjelder alternativspor som kan avgjøre denne kampen om seier her på Vasseråsen. Og det er TK Ormestad som går ned i alternativsporet og kommer dermed først ut og kan kjøre sitt eget løp. Er ikke hindret av noen, mens Gjerstad hadde kjempet litt med Vegard Aasen, som også har vært i alternativsporet. Men så kjører Gjerstad så fort og viser virkelig klasseforskjell her med sabratting. Men blir alt for ivrig i alternativsporet og går i autovernet. Ja, da lever drivakslene farlig på denne fremmestrekka sabben. Ja, litt flaks kan ha, og Gjerstad går seirende over målstreken til stormende jubel fra Malin Gjerstad, som er klar for sin A-finale. De deler på denne Saaben, og den får virkelig kjørt seg her gjennom fem omganger og to A-finaler. Og gutta prøver å vippe Malin av pinnen, men får vel ikke det. Kjempefight der. Og alene mot gutta går Gjerstad taktisk klok ned alternativsporet og kommer ut i ledelse og kan kjøre sitt eget løp mens gutta slåss mest mot hverandre. Og da drar juniorjenta fra resten av feltet, og det blir dobbelt Gjerstad med Malin juniorklassen og Morten i åpen klasse. Ja, og nå har dere litt problemer. Det var likt. Det var likt, det er likt, ja, som vi sier. Hva vi gjør der?
Hva gjør vi der? Nei, jeg skal også innpå deg. Fjortende utgaven av frontmestermøte i regi av NMK Gardermoen, som har fulle lister med 300 navn på startlista allerede et halvt år før første start, og i tillegg fyller opp ventelista med 300 navn der også. Det sier seg selv at kampen om seier i dette løpet her, det er knallhardt. Hjemkjører Tom Karlstad, han kjemper seg oppover i dette feltet med sin BMW 5-serie. Kommer seg også forbi den flotte Amazonen til Trond Håkon Haug fra NMK Gjøvik. Tom Karlstad går an i seier her i første omgang og sanker nok poeng til en D-finale. Men den D-finalen her i åpen klasse under frontmestermøtet 2009, den skal vise seg å bli kanskje den absolutt hardeste finalen. Far og datter Gjerstad deler bil nok en gang. Det var jo stor suksess på Kongsberg. Skal vi se om det blir det et par helger senere her på Gardermoen Motorpark. Det er Morten Gjerstad som er i alternativsporet og får en konkurrent på innersida der. Men det er når Lars Christian Halvorsen fra NMK Tønsberg kommer med sin Volvo at det virkelig blir vei i vellinga her. Og så går Morten Gjerstad rundt på taket med sin Saab og lander på hjula igjen. Men er ute av kampen om poenget her, og Malin er fortvila der og står på sidelinja og venter på et vrak hun skal bruke i juniorklassen. Var det skikkelig trangt? Ja, når det kommer sånn så blir det jo det. Flere med problemer her. Tjuvstart i heatet til Asgeir Taraldsen med startnummer 1 på sin Saab. Vant jo frontmestermøtet i fjor og har tre strake heatseiere, men her blir det tjuvstart. Og Taraldsen passerer en strek bortover startstreka som ikke skal passere seg tjuvstart, og han blir diska. Det hele opplegget med 20-startstreken er til skolen her. Men du nådde ikke fram med noen protester? Jeg hadde håpet på kjøringen, men det var ikke noe. Da blir det mer i kjøringen da, eller du har fortsatt mål om å gjøre som i fjor? Ja, det tror jeg blir vanskelig. Det er et forsøk i hvert fall. Mutt Trønder der, som blir henvist til det finale også han, og da har vi denne sangen om suste D-finalen i frontmestermøtet 2009 av startplata med Morten Gjerstad i ledelse tross rullinga i innledende omgang, og så går Taraldsen ut i samfella der sammen med Toto Eriksson, svensken i dette feltet, og så har vi tidligere omtalte Tom Karlstad som går på der og får svensken på inneren av seg. Tjente en plassering, men tapte en samtidig i kampen om den forbikjøringen der. Og så er det Morten Gjerstad som har fått seg en god luke. Taraldsen har kommet seg inn på banen igjen og går til verket mot Tom Karlstad og presser BMW-en ut. Han må ta en seiersbyrøt litt for tidlig der, Karlstad. Og da er det Morten Gjerstad som går i alternativspor, og da kommer Taraldsen seg helt opp i ledelse. Kjører fantastisk godt mot trønderen, som har flere år i supernasjonal rallycross bak seg, helt i toppen av klasse 1 der, og kjører så fort at han drar ifra Morten Gjerstad som rir litt på kantene, men når Taraldsen går inn i alternativsporet, så er allikevel Morten Gjerstad som tar en knepen seier etter hvert her. Det blir noen meter, men ikke så suveren som hun skulle tro etter at Taraldsen har vært helt ute av banen og inn igjen. Og mens Morten Gjerstad kjemper seg oppover i finaleoppsettet, så gjør Jørn Grinden seg klar for fjorårets tredjemann, men vant da tilbake for to år siden dette frontmestermøtet, og vant jo, som vi også husker, både storløp og longløp og landsfinale og det som var i fjorårssesongen. Så slutter finalereset til Morten Gjerstad i B-finalen, blir tippet rundt, og dermed er Geir Mellingsæter fra NMK Melhus i sin Opel Kadett som kommer seg opp til A-finalen og blir stående i utersporet der i kamp med de seks beste med frontmotorbil i 2009-sesongen. Går ikke på første forsøket, her er det mange nerver, for dette er kanskje den seieren som henger høyest for alle med motor foran pedalsettet. Det har det vært nå gjennom 14 år. I denne A-finalen nå står Geir Mellingsæter fra B-finalen. Og så er det Morten Asklund, Bjørgo Støl, Hans-Vidar Hansen fra NMK Gardermoen,
Lars Erik Ossestad fra NK Hamar, Jørn Rismer Grinn som vant tilbake i 2007. Steffen Johansen ligger på hjul nå, teamkollega og klubbkompis fra NK Elverum. Det er disse to det gjelder nå. Og så kommer Morten Asklund fra Støren på innersiden der, men blir alt for langt. Ja, så blir han attackert. Vi treffer i bondplata av Hans Vidar Hansen. Det er dobbelt Elverum, da jager Steffen Johansen, klubbkollega Jørn Ergrin, men går opp i kanten der, og da kan Jørn Rismyr Grinn paradere inn til sin andre frontmestertittel i 2009. Jeg kom opp på andre runden og gjorde nesten mistak bak mål der, og begynte å gå på tre sylinder, så gikk alternativ. Tenkte det er bedre å stenge når det går vondt enn å henge med, men bilen fungerte så godt det gikk til mål. I hvert fall den gikk på tre litt innimellom, jeg kjørte mye på tredje gir. Men du holdt jo klart unna likevel. Ja, men jeg måtte bare høre fartlommet. Elgas råeste rulling på taket, det står Marius Røsholt fra NMK Hønefoss for. Grisevraker sin Opel Vectra i en innledende omgang og er ikke med i kampen om seieren i juniorklassen under frontmestermøtet 2009. Det er Malin Gjerstad som sagt deler bil med far Gjerstad, men den er såpass skakk og jælkjørt. Morten Gjerstad har jo så å si brukt den opp, men hun ligger i ledelsen likevel, men ser at han er ikke så veldig god å kjøre, for det blir en lang, lang rekke etter Malin Gjerstad. Så prøver Glenn Haug seg med samme golf som han rullet på Elverum med, og så tar han en runde på taket til med golfen nå på hjemmebane NMK Gardermo-kjøreren. Og involvert her blir også Malin Gjerstad og ikke minst Steffen Skustad. Alle disse tre er nå ute av denne A-finalen, og da ligger veien åpen for NMK Orkla junioren. Emil Folvik tar karrierens største juniorseier, og det er en populær bragd blant trønderne i Gardermo-publikummet. Dette er fremtiden som står her nå. Og vi gleder oss som sagt å se de tre og alle de andre som skal kjenne juniorlandsfinale 1. august. Da skal vi se hva som kommer her presterer.